Jeg har allerede vært nevnt i dag at det finanskrise. Jeg personlig ikke sånn superinteressert, men media jo fylt av det aksjer hit og dit, og det renter opp og ned. Og av og til så det litt artig å følge med, for det en av dere finansanalytikere som jobber i Norges Bank, han har en liten sånn talefeil, han pjater litt sånn heie hei. Og når han uttaler seg om renta, så kan det bli ganske artig. Vi hørte et intervju med han på radioen nylig, og da sa han det at snart skal vi vente oss et jentehopp. Jeg begynte å se på meg hvor langt du jenta kom til å hoppe, og det ble jo straks mye morsommere å høre på. Men så sa han noe som jeg ikke var helt enig i, for han sa at han hadde ikke noe særlig sansen for jenter som beveger seg opp og ned. Ja, og der merket jeg at det var ikke helt på nett. Altså, jeg har jo... Personlig så har jeg veldig sansen for jenter som beveger seg opp og ned. Men det er jo mulig, for jeg har jo valgt å ha fast jente. Så kan jeg... Etter hvert så ble vi litt, litt mer enige, for han sa at han hadde ikke noe særlig sansen for ustabile jenter, og det har ikke jeg det. Jeg synes det mye bedre med en effektiv jente. Så får litt saker og ting unna seg. Og etter hvert så synes jeg han der finansanalytiker, han ble nesten litt sånn kvinnefintlig, for han sa nå må vi kjempe for å holde jentene nede. Hvis ikke så ble det vist nok jentes jenter, og det er jo... Det er klart at vi gutter noe særlig lystende på, hvis ikke får se på, da er det kanskje... Det er greit, men jeg synes han var villig å gå nesten litt for langt da, for han sa at for å holde jentene nede, skal det bli aktuelt å binde jenta. Det er veldig greit.